Tom, du er ny trener i toppserien. Hvordan har det vært å komme inn og bli trener på jentesida? Mange spør om det. Altså, jeg har spurt om de ville ha ærlig tilbakemelding eller klapp på skuldra. Og de ville ha ærlig tilbakemelding, og jeg opplever det som toppidrettsutøvere som er seriøse. Kanskje på grensen til for lojale noen ganger. For meg så er det mest forskjell på om folk er mennesketypen innadvendt, utadvendt, høyt og lavt spenningsnivå, mer enn kjønn. Så for meg så er det, bortsett fra kampa, så er ramma litt annerledes. Og det må vi alle jobbe for å få fram et enda bedre produkt, sånn at det blir mer interessant for publikum. Avaldsnes, nummer 5 i fjor. Hva tenker de røde og hvite i år? Nei, medalje er i hvert fall målet vårt, så får vi se hvilken av dem det blir til slutt. Men vi har jo ambisjoner om å kjempe i toppen, så jeg vil nok si medalje er målet vårt.